Ja, da vil vi ønske deg velkommen til et nytt program i Tydtiden. Og Tydtiden er jo et profetisk program som virkelig vil løfte fram den tiden vi lever i i dag. Og i dag så er jeg så heldig å ha med meg Oddvar Tegnanger. Hjertelig velkommen, Oddvar. Det er så hyggelig å ha deg her. Og Oddvar, han er en av høvdingene i Norge som virkelig har det endetidsbudskapet og Jesu gjenkomst som du har hatt i mange, mange år, som bare brenner på innsida å få det ut, Oddvar. Ja, det fulgte vel med både frelsen og åndstoppen. Dette at Jesus skal komme igjen. Ja. Og det er et håpets budskap, da. Det er gledens budskap. Ja. For det er ikke så mange som forkynner det i dag. Nei, dessverre. Og det er sørgelig, fordi at troen kommer ved forkynnelsen og undervisningen. Og når det ikke blir undervist, så blir det heller ikke at man tror på det, når man ikke hører om det. Så det må fram. Og heldigvis så har dere en kanal nå som bringer budskapet ut. Ja, og det var jo noe av det jeg kjente, at vi er nødt til å få det her ut. Til deg som sitter og ser på, at det er en tid nå hvor vi virkelig må våkne opp, vi må tennes i brann og få den forventningen til Jesus. Og Oddvar da, som fylte 80 år 1. november, og still going strong, og er ute og preker og leverer det her budskapet. Så det er vi veldig, veldig glad for at du har tatt deg tida for å komme her og dele det med oss nå. Så må vi bare be om at det er en del yngre predikanter også, som får det samme på hjertet, som kan reise rundt og minne mennesker i denne tiden her på at Jesus kommer, og at det er noe vi kan glede oss til og se fram til. Og folk har veldig mange spørsmålstegn rundt det. Og er ikke informert slik som vi ble det, da. Fra barndom og ungdom. Så der er jeg med når det gjelder å be fram skikkelser, personer som har det som en oppgave i forkynnelsen. Få det fram. At Kristus står like ved døra. Han er på inngang. Hører liksom at det knaser i selve, ja, det er grusgangen, den historiske grusgang. Han nærmer seg, altså. Ja. Det må i hvert fall kristenheten våkne opp for, slik at det kan spres. Og andre også som ikke tror, kan begynne å tro på det. Ja, for vi ser jo nå at det er så mange ting som skjer rundt oss, og tidsånden som tar oss, og forvirring, og det er så mange ting. Men da er det så viktig å få den klare røsten fra Guds ord, som virkelig løfter fram det her. Men Oddvar, du ble både frelst og kalt tidlig i livet. Kan ikke du bare fortelle litt kort? Ja, jeg husker jeg ba hver eneste kveld da, i barnebønnen min, Jesus, frels meg. Og det ble jeg. Så det øyeblikket jeg ble frelst, så var jeg bare 10 år. Ja. Men det var Guds ord som ga meg håp og tro på at frelsen var for meg. Da. Hvor det ble sitert fra Jesaja, han er såret for Oddvars overtredelser. Knust for Oddvars misgjerninger. Straffen ble lagt på ham for at Oddvar skulle ha fred over Jesus sår. Det er sagt. Har Oddvar fått legedom, fra Jesaja-boka. Og det førte til at jeg da grep jeg tak i det. Og ble frelst. Ja, for du kom fra en kristen familie som kanskje har bedt for deg. Og far og mor var frelst. Og ettersom, vi var jo 10 søsken. Okay. Så vi gikk jo på søndagsskole og inn i menigheten og barnearbeid, ungdomsarbeid. Og, ja da. Ja. Så det takker Gud for en sånn god start på livet. Det er ikke alle som har det. Nei, du slapp det der med ute i verden og prøve å feile på de områdene kanskje som veldig mange andre ungdommer måtte igjennom. Ja, det ble liksom ikke noe revolt og noe oppbrudd ifra, og ikke at man bort fra røttene eller har levd i det. Og det har ikke noe med at jeg, det er ikke noe skryte av, men det er å prise Gud for. Ja, for dette har vært en kjærlighetsrelasjon, ikke noe bud og regler at du må bare sånn og sånn. Nei, da, det var kjærligheten til Jesus det som fikk formet det hele, kan du si. Ja, da. Så du kjente tidlig at det var et liv, et overnaturlig liv på innsida som var med og fortalte deg ting, hjalp deg, oppmuntret deg? Ja, særlig fra det øyeblikket som jeg ble døpt i den hellige ånd. Da. Ja. Og det skjedde heller ikke i et møte, men oppe på fjellet, inne
inne i hytta. Der kom Gud og ganske sånn altså man forventet ikke akkurat det skulle skje da. Nei. Sånn at Gud overrasker oss. Ja. Da skjedde det. Og det gjorde at Bibelen ble levende på en ny måte, og bønnelivet ble på en helt annen måte. Og så kom det profetiske inn, og tungetal og tydning og profeti, og til og med i tenårene, slik at jeg kunne tjene Gud i menigheten med nådegavene som tenåring. Ja, for det har jo jeg sett når jeg har sett deg de siste årene når du er ute og forkynner og sånn, at du fungerer virkelig i nådegavene, du har tørre å bruke dem. Ja, og da når Gud startet i mitt liv så tidlig, så er man ikke redd, man er ikke engstelig, man vet at det her, det er ikke meg, men det fungerer i den hellige ånd, og det bringer trygghet også i forsamlingen. Ja. Og da har du vel sikkert fått noen tilbakemeldinger opp igjennom året av mennesker som har blitt løst og satt i frihet og møtt Gud når du har fungert i gavene. Og særlig når det gjelder kunnskapsord og visdomstall direkte inn i menneskeliv, opplever hvordan tårene kommer, fordi at det er ikke noe som jeg vet på forhånd, men som Gud gir i det øyeblikket for å hjelpe det mennesket. Ja. Og det synes jeg er tilfredsstillende. Kan ikke du bare fortelle til seeren nå hva det egentlig er, hvordan det fungerer? Kanskje gi et lite eksempel og bare se inn i kamera som du har når du forteller det. Det har jo skjedd flere ganger, men jeg husker spesielt en gang. Det var et ektepar. De hadde ikke fått barn, barnløse, og det var sagt at det var helt umulig. Det kunne ikke skje. Så kom Gud og så ba for dem og profeterte inn i hennes liv at det kom et lys, det kommer til å skje, Gud kommer til å gjøre noen ting, slik at dere kom til å oppleve at barnet blir født. Ja. Og så kom de tilbake, så møtte jeg dem etter 18 år, og de fikk jo et baby da etter noen måneder, som legene sa ikke var mulig. Og så kom den tilbake og fortalte meg det etter 18 år og sa nå er hun som ble født, 18 år, og nå har hun startet på bibelskole. Og det var noe for en gammel bibelskolerektor å høre. Og det var veldig, veldig sterkt kunnskapsord som skapte liv i en livmor hvor det ikke var håp om at det skulle bli et barn. Ja. Og sånn er Gud. Ja. Og dette kommer vi til å se mer og mer av så lenge man er villig til å, hva skal vi si, la den Guds ånd få lov til å gi deg gaver og bruke disse gavene. Så her handler det om å være litt frimodig og bare gå på den innskyldelsen og det man får. Så, for det er klart du har opplevd selv både helbredelser og mirakler, har du ikke det? Jo da jeg var 18 år, nå kom jeg tilbake til 18 år da, så sa legen at når du er 40 år, Tegnander, så er du blind. Jeg ser at det er et eller annet med øynene dine. Det er vel selv, som sier meg at da er du blind. Og denne profetien, eller denne forutsigelsen, holdt på å gå i oppfyllelse. For øynene ble bare svakere og svakere. Jeg måtte bare skifte glass, og til slutt så var det kikkerter, altså. Jeg hadde vanskeligheter i Japan, forbindelse med å lære disse tegnene, vet du. Og vanskeligheter også som rektor i Saronsdal, og øynene plaget meg veldig. Men så skjedde det. Skjedde det et helbredelsesunder. Ingen ba for meg, det var faktisk på Karmøy, på Åkra. Det var ingen som ba, men det var et sånt varmt, godt vekkelsesmøte og ettermøte. Jeg sto ned i salen, det var så varmt fysisk også, at jeg måtte ta med brillene, jeg tok av med brillene. Og plutselig så syntes jeg hele rommet var blitt så mye større, og mye lysere. Og i det øyeblikket jeg tok med de kikkertene, brillene, så var det alt annet, snakk om å danse. Alt annet, alt omkring meg var så urolig. Og jeg forstod at her har Gud gjort litt under. Og de sa at jeg gikk ikke opp på talerstolen, jeg ble faktisk løftet opp på talerstolen, foran talerstolen, for å fortelle at nå, hva som har skjedd. Og den jubelen og den gleden. Men så jeg på førekortet mitt da, der stod at må ha briller, stod med tre streker under. Men hvordan i all verden skulle jeg da kunne kjøre med briller når ikke brillene fungerte? Jeg kjørte uten briller 150 mil.
Og det var ikke mot trafikkreglene, for jeg kunne ikke bruke de brillene. Nei, Gud hadde ordnet det på en helt annen måte. Det var et mirakel. Ja. Altså det som kanskje, nei, det kunne ikke opereres, det kunne ikke opereres. Så Gud gjorde det som legene ikke makter. Og det er jo så fantastisk å høre hvor omsorg han har og kjærlighet han har for sine barn, og at han bare plutselig kommer og gjør sånn. Og du sa du ble på en måte løftet fram på talerstolen for å si det her. Det var utrolig opplevelse. Men jeg merket det ikke selv. Jeg bare sto der, ja. For jeg har sett deg en gang, blant annet på TV, hvor du forkynner, jeg tror det var på Evangeliesenteret, du var der og hadde et møte. Og så ser vi bare den hellige ånd kommer over deg, og så står du nesten og holder deg fast i talerstolen. Ja, riktig. Og det er jo noen som lurer på disse her manifestasjonene og tenker at er det nødvendig og liksom alle disse tingene, og vil kanskje ikke ha det. Men når Gud kommer, så er det jo litt viktig å være åpen for hva Gud gjør da. Ja, jeg opplevde også noe på Notodden da, mange, mange år siden. Ja. Vi satt på første benk, David Østby og jeg, og det var et herlig møte, og mange har blitt frelst, og vi satt der liksom og slapp av litt. Vi skulle synge en sang og en duett. Og så ser David at jeg ble faktisk løftet om en meter. Og satt ned igjen. Og da ble jo David engstelig, for vi skulle jo synge duett, vet du. Nå forsvinner han som jeg skal synge duett sammen med. Ja, men, så Gud tar tak i kroppen vår. Det er ikke noe sånt vesentlig. Men jeg synes det at Det er Gud som gjør det når det gjelder helbredelse også. Ja. Legene kan hjelpe deg, absolutt. Men når Gud griper inn i kroppen din, så vet du det. Det forherlige Gud som skaper og helbreder. Og det er fint å ha med seg. Ja, så ja, da. Det jeg prøver å si da er at det er litt viktig at man er litt åpen for at Gud kan få lov til å gjøre sånne ting, og ikke bare legge lokk på med en gang å styre det her, men at Gud faktisk, han gjør jo ikke repriser, og han, håper å si, han overrasker oss på forskjellige områder. Ja da. Ja. Så vi behøver ikke være engstelige da, for vi kommer ned igjen. Men det skjer, ja. Nei, men det er fantastisk. Jeg har notert meg her også litt med vekk, og hva du har sett når det gjelder det med vekkelse og familievekkelse nå i denne tiden her, Oddvar. Ja, i nesten hvert eneste møte, jeg har jo fremdeles ganske mange møter å ta, så kommer det for meg å si til familier og til mennesker som ber for sine, at i denne tida så kommer Gud til å frelse hele familier. Amen. Det ser ikke sånn ut, for det virker upåvirkende og vanskelig å ha med å gjøre, kanskje også. Og så kommer Gud og sier at hele din familie kommer til å bli frelst. Sier Gud ved sin ånd, da, gang på gang. Og det skaper også tro og overbevisning om at det er det Gud kommer til å gjøre. Og da bruker jeg det ordet fra Apostlenes gjerninger, hvor det står at tro på Herre Jesus, så skal du og dine, eller ditt hushold, så bli frelst. Ja. Og det kommer til å skje, for Gud vil det. Ja. Så alle de som har ligget på knærne og bedt for sine kjære og barn og alt det her, så kommer han til å komme og møte og svare bønn. Ja. Og spesielt for denne tida, altså akkurat nå, i denne generasjonen da, så kommer Gud til å også svare med familievekkelse. Og da blir det fullt hus. Da blir det fullt hus. Vekkelsen, den kommer til å starte et sted, og starte det opp og si med de ufrelste, eller med de kristne, eller hvordan tror du dette blir? Det starter gjennom bønn, det sies, og det er veldig viktig, og at det aldri noe sted til noen tid startet vekkelse uten at det har vært forberedt i bønn. Men det har begynt Norge nå. For det er jo masse bønnesenter og alt mulig som Gud har reist opp nå over flere år, egentlig. Ja, jeg traff jo Håkon Fagervik her forleden, og han er jo en skikkelig bønnehøvding. Ja. Og det er i Levanger, og det er ikke den mest kristne byen i Norge, altså. Der skjer det ting utifra den bønnevirksomheten. Oh. Og der man ber om vekkelse for Norge, det er oppmuntret seerne til å gjøre fortsatt. Be om vekkelse, for det kommer til å skje. Ja. Når vi ber, så svarer Gud.
Og det betyr at landet og nasjonen blir totalt forandret. Ja. Alt blir annerledes, ja, før og etter vekkelse. Ja, det blir som en ny nasjon. For dette her kommer vel til å kanskje gå inn i, jeg håper å si, regjering og jeg håper å si, kommunestyrer. Og når Gud får sin vei, så får han vel nådd noen, ja, både her og der? Det er det jeg ber om at det skal skje i regjering og storting og kommun, som du sier, kommunestyre og blant lærerne, blant professorene ved universiteten og kjendiser da. Ja. Som vi kanskje nesten daglig ser på TV-ruta. Ja. At Gud griper inn, at de kan stå fram med et klart vitnesbyrd om at de har blitt frelst. Ja. Og det kommer til å gripe mange. Ja. Så en del av disse herre som har blitt lunkende og kanskje falt litt fra og sånn, de kommer Gud bare nå til å tenne opp? Jeg ser som det første, et av de første trekkene da, når vekkelsen bryter fram, det er til frafallet og vender tilbake til farshuset. Og da blir det jubel og glede i farshuset. Ja. Ja, det er veldig spennende, for vi ser jo, vi kjenner jo, som du sier, at det er rett før ting bryter løs, ja, skikkelig. Da må du ha den antenna, altså, fordi at det er mange som ikke merker det. Mange kristne som ikke merker det, som lever i sitt materialistisk livsmønster. Mm. At de har ikke øye for det åndelige. Hva kan de gjøre for å... Ja, de må vekkes først, da. Ja. Ja. Slik at de... For det som skjedde, jeg var jo Pensacola i mer enn et år, da. Den sterke vekkelsen som var der. Og da var det at hver eneste familie måtte innvie seg til Gud. Ikke bare en gang i sesongen, men hver eneste dag bestemme seg for det her skal fortsette. Ja. Slik at alle i familien bestemte seg for at... Ja, fremstille seg for Gud i hvert samvær. Ja. Og det vi opplevde der, det var vekkelse også. Ja. Hvor de først gikk på dypet i menigheten. Ja. Samtidig som de la om virksomheten for å konsentrere seg om bønn. Ja. Ja. Det er jo en del mennesker som var innom der nede også, mm, for å kjenne, ja, på, hva skal vi si, atmosfæren og bli tent opp og bli hungrig da, ja, for det som Gud, ja, Gud gjør. Men, Oddvar, det var en profet som var på besøk i Norge hos ungdom i oppdrag, og han profeterte over Norge. Kan ikke du si litt om det? Ja, det var veldig spesielt, fordi at tydelig Guds fottrinn, altså fordi at det var før juli den 22., før det skjedde på Utøya og i kvartalet, regjeringskvartalet. Ja. Og da sier han det kommer til å skje en katastrofe i Norge. Men ikke naturkatastrofe. Så dette står han og sier på et møte før den 22. juli? Ja, det sier han på det møtet. Ja. Og Håkon Fagervik, han noterte seg det, så jeg, ja, leste det på en sånn lesebrett. Ja. Ja da. Og så det vil føre til at mange begynner å tenke på Gud og begynner å vende seg til Gud. Ja. Og det skjer i dag altså. En helt annen tone, en helt annen respekt. Ja. For det som har med Gud å gjøre, og det som har med evigheten å gjøre. Og så mange unge liv forsvant i løpet av en times tid. Og det som skjedde i regjeringskvartalet også. Og det som var kluet her, så er det er ikke naturkatastrofe. For det skjer jo utover hele kloden, ikke sant? Men det er et helt annet som kommer til å sjokke landet, og få folk til å vende seg. Kanskje det finnes Gud, en Gud. Ja. Og det var sterkt. Ja, og vi hørte jo vitnesbyrd, det ble jo skrevet ned, og det ble også sagt at mennesker der som aldri hadde bedt til Gud før, ja, begynte å be til Gud og, ja, rope til Gud, ja, med, for å bli redda da. Ja, ja, ja. Så det er noe som ligger nedfelt i oss, vi er jo skapt i hans bilde, det ligger jo, evigheten ligger jo på innsida i alle mennesker. Ja, ja, og det har jeg følt lenge på at her, det måtte skje noe sånn og lignende for at folk skal våkne. Ja. For Gud elsker mennesket og bruker nesten hva som helst, ja, for å få dem til for å forstå at han finnes, ja, at han elsker dem. Ja. Ja. Jeg har notert meg at Oddvar har et hovedemne som ligger på hjertet, som han har hatt der de siste 20-30 årene, og det er at kongen kommer. Amen. Det er jeg overbevist om. Jeg synes jeg hører lyden av fottrinnene hans. Ja. Ja. Og da
har det både med det som skjer i tiden, og det kraftige profetiske lyset, både fra det gamle og nye testamentet. For det står jo 500 ganger da, både det gamle og nye testamentet sammen, at Jesus skal komme igjen, Messias skal komme igjen, eller Kristus skal komme igjen. Så mye? 500 ganger. Oi! Ja. Og da synes jeg at man skal ikke hoppe over det, altså. Et sånt hovedemne. Det er Bibelens hovedemne, er forsoningen og hans komme. Ja. Og vi skal forkynne begge deler, og alle andre emner. Men vi må ikke glemme at det viktige emnet som også Jesus stadig sier, se, jeg kommer snart. Ikke sant? Ja. Ja. Så det er ikke bare det at det skal forkynnes, men det skaper en sånn... Så den profetiske ånd gjør seg gjerne spesielt i de møtene hvor man fremmer to ting, nemlig Jesu komme, og at Gud kommer til å møte Norge med vekkelse. Å, da kommer ånden, altså. Da kommer jubelen. Ja, og han bare elsker sitt folk. Han elsker jo alle mennesker. Han vil jo at alle skal komme til sannhetens erkjennelse og bli frelst, og derfor så... tror jeg at i denne tiden her også, så verner han og beskytter han veldig sine, som går med et klart og ekte budskap for denne tiden her. Og da kommer den hellige ånden og stadfester med tegn, under og mirakler det som blir forkynt. Ja. Som jeg sa til å begynne med, at troen kommer av forkynnelsen, og da må man ikke forkynne vantro. Nei. For da blir det at man tror på vantroen. Man forkynner troen på Gud, for den... Det skaper denne forventningen av at noe kommer til å skje, for Gud er ikke statisk. Det skjer veldig mye ut ifra Gud, altså. Ja. Og når man da ber det fram, og Gud sanksjonerer, og den hellige ånd øses ut over forsamlingen, så er det at det skjer ting som har med evigheten å gjøre, som har evighetsverdi. Ja, det er jo så spennende her. Nå skal vi gå til en sang, og når vi kommer tilbake, så skal vi begynne å berøre en del spennende emner som kanskje ikke menigheten har hørt så veldig mye om, men som ligger spesielt på Oddvar sitt hjerte, for det hører det, alt det her henger sammen, og vi lever i den tiden hvor det kan skje når som helst. Så det er bare så fantastisk å tenke på at det finnes en evighet, at ingenting er tilfeldig. Så jeg skal spørre Oddvar nå, hvorfor er det viktig å bli frelst? Det var litt av et spørsmål. Ja. Og da ikke bare, det er det viktigste da, å berge sin sjel for evigheten, det er klart. Ja. Men det blir et innholdsrikt liv. Det blir et spennende liv å vandre etter mannen fra Nazaret. Slik at Gud kan fylle en med sin ånd. Gud kan bruke naturgavene og nådegavene, bruke det mennesket, tjeneste til sitt rike, i sitt rike. Og når den tjenesten er slutt, så kommer det en lønningsdag. Ja. Og Gud skal lønne i forhold til lydigheten og etterfølgelsen av Kristus. Ja, for det er livet her nede nå, ikke sant? At ja. Når vi da, ja. Mm. Og det, for det er mange oppgaver da, i Guds rike. Mange tjenester da, som Gud utruster til. Ja. Og det skjer jo ved at hjertet blir fylt av Guds ånd og Gud vitaliserer faktisk alle de gavene som man har fått av naturens hånd, eller fra Guds hånd, pluss, at man blir fylt med Guds ånd og blir stanset til å gjøre noe som har betydning for evigheten. Her i tiden, for evigheten. Og det er et spennende liv, altså. Det må jeg si. Ja. Etter å ha opplevd det. Ja, og du har jo fått ganske mange år av det allerede. Det er jo ikke alle som er like heldige som deg, kan du si, som får lov til å stå i tjeneste i så mange år. Jeg er veldig glad for det. Ja. Det kunne blitt en helt annen kurs. Det kunne blitt en vanlig jobb og sånn vanlig grått liv. Ja, fireliv, som vi sier. Ja. Men på grunn av at jeg ble frelst og ble fylt med Guds ånd, fikk del i nådegavene, så har jo kursen blitt ikke den vanlige kursen, men Guds kurs. Ja. Ja. Jeg har lyst til å spørre deg, opplever du at du har fått godt i ferdiglagte gjerninger som har vært beredt for deg? Hele tiden. Ja. Bare for oss å nevne dette med kallet til Japan. Da. For noen som vil absolutt ha med til Sør-Amerika. Ja. Men jeg merket at det var ikke det Gud ville. Men jeg må ha det stadfestet at det ikke var det.
Så sa Gud helt tydelig, jeg hadde en møteserie ute i Fosen. Og så sa Gud, vil du dra til Japan for meg? Så sa jeg, ja, men jeg må få noe tegn. Og så i det huset hvor jeg var, så opplevde jeg da at Gud, det var ikke bare det huset som begynte å riste, men hele området opplevde et jordskjelv faktisk, på Fosen. Ok, ja, jeg vet at i Japan så var det mange jordskjelv. Når jeg gikk ned fra det rommet hvor jeg hadde for å gå på møte, så da var nyhetene 6:30, husker jeg. Så gikk jeg bort og slo på radioen, og var det noen som hadde satt på veldig høyt volum, før de slo av knappen liksom, så brølte det ut av høyttaleren, Japan! Oi. Så sa jeg, ok God, I'm going. Ja, for du har vært misjonær der nede. Ja da, så det ble en del år der da. Ja. Så Gud stadfester kallet og tjenesten slik at man stadig kan vite at det her er Gud. Ja. Gud og vil det. Så når du har en sånn god og nær relasjon med han, så kan du faktisk utfordre han litt og si at jeg må ha et tegn, du må vise meg. Jeg var frimodig nok til å be om det. Ja. Og det skjedde i løpet av noen minutter, så kom de to tingene. Ja. Så Gud fører oss ikke, det uvisse han fører oss på en sikker grunn. Ja. Og så har vi røsten bak oss som sier, dette er veien. Amen. Vandre på den. Så han kan lede hvem han vil. Vi bør ikke være redde for at ikke vi lar oss lede. Hvis vi er villige, så klarer han å lede oss, og vi hører og forstår han. Det krever ydmykhet fra vår side, da. Ja. At vi må kanskje legge vår egen agenda til side, og si, Gud, hva er din vilje? Og så gjør meg villig til å gjøre din vilje. Ja. Det er da livet blir fullt av fyrverker i seg. Jeg blir bare minnet på noe, jeg har bare lyst til å spørre deg om det også, at du vet du får noen ting, du vet det er Guds vilje, du begynner kanskje også, eller kanskje ikke du har kommet i gang, men så plutselig så ser du som det blir fullt stopp, du blir hindret. Har du opplevd sånne situasjoner? Ja, fordi at Gud vil at det skal være et pausetegn der. Det skal være en stillhet, og tida er ikke moden da, for akkurat det. Ja. Og Gud leder på den måten. Jeg fikk beskjed, for eksempel for mange år siden, dra til England, dra til London, vær der, la oss ta på forhånd, vær der ett år. Ja. Og så kommer du tilbake til Norge. Altså, så klar ledelse et helt år forveien, det har jeg aldri hatt tidligere. Men når jeg var ferdig der i London og kom hjem, så startet en tid hvor jeg fikk oppleve vekkelse på vekkelse i bygder og byer. Ja. Men Gud sa klart for at dra du til London, så kom du tilbake igjen etter et år. Ja. Og det ble et år da. Ja, fantastisk. Ja. Guds ledelse er veldig klar. Han er ikke diffus, altså. Nei. Han er veldig klar. Og det han sier, og det kan vi stole på, det gjennomfører han, så sant vi har villige hjerter av ydmyke. Det er veldig spennende å se hvordan han i detalj altså, gjennomfører det han har bestemt. Ja, så nei, det er veldig, veldig spennende. Litt den tiden vi lever i nå, og tegnene, at vi er så nære som vi sitter her og tror at vi er. Er det noe du kan nevne som er spesielt? Da refererer jeg ofte til Matteus 24, da, 24. kapittelet, fra det første til det åttende vers, hvor dette med jordskjelv, og dette med folk som reiser seg mot folk og rik mot rike, hungersnød. Og det forklarer at tegnene, de er veldig, veldig klare. Ja. Og det er ikke bare at det skal gå i oppfyllelse, men de tegnene har gått i oppfyllelse. Ja. Og det sies at de fleste tegn nå for Jesu gjenkomst har allerede gått i oppfyllelse. Endetidstegnene har allerede gått i oppfyllelse. Og det som gjenstår, det er at opprykkelsen skjer, altså at Kristus kommer og henter menigheten. Ja. Og det er en hemmelighet for veldig mange, Oddvar. Så kan ikke du fortelle oss litt om den hemmeligheten, opprykkelsen, hva det her dreier seg om? Den apostelen som har fått det klareste, eller uttrykket det klareste, da, det er jo Paulus. Og han sier at, se, jeg skal fortelle en hemmelighet sin, og det er faktisk en hemmelighet. Når Kristus kommer med den siste basun, sier vi ved overenglens røst, så skal de som er
sovnet inn i Kristus først oppstå, det vil si de som er i paradiset da. Ja, de som er døde i Kristus. De som er døde og som har vandret hjem til Gud, ja. Er i paradiset. De skal først oppstå, det høres ut som de skal oppstå fra graven. Ja. Men det bildet er jo brukt også av Daniel, de som sover i jordens mul. Men det her snakker om at de enda ikke har fått dette herlighetslegeme, de skal først få det. Ja. Men de må komme ned i sin ånd og ikredes dette herlighetslegeme. Og så sier Paulus, dere sin som lever skal ikke komme i forveien for dem, de kommer først. De forlot dette livet først, de skal først forvandles. Men så skal også vi som lever, sier Paulus, forvandles. Så skal vi få nye legemer, og skal vi få legemer av samme kvalitet som Jesu legeme etter oppstandelsen. Og vi skal bli ham lik, står det. Vi skal se ham som han er. Og så forvandles vi, og så sammen med de da, de som døde i troen på Kristus, så skal vi rykkes opp. Der har du det. Og i det greske ordet så betyr det egentlig å bli fjernet med makt. Rapture. Bli fjernet med makt. Og det er jo ikke bare noen millioner, men det er millioner på millioner som kommer til å bli fjernet i det øyeblikket at Jesus kom igjen. Og det er den samme oppstandelseskraften som reiste Kristus opp fra de døde. Den ånden har vi allerede i oss. Så vær ikke engstelig, du har den ånden i deg. Og da forvandles vi som Kristus fikk det nye legemet sitt. Så får vi nye legemer. Og det ligger i det nye legemet at vi rykkes opp, vi fjernes fra denne jorda. Oppe i skyene står det. Ja. Og det er ikke sånne tunge regnskyer, men det er herlighetsskyene. Ja. Den samme herlighetsskyen som la seg over tabernaklet i ørkenen og tempelet i Jerusalem. Som var så mektig at prestene kunne ikke gjøre tjeneste. Halleluja! Og da skal du ikke være redd for å bli opprykket, altså. For du rykkes ikke inn i sorgen og savnet, men du rykkes inn i den herlige, gyllene morgendemringen. Ja. Og det er din ungdom, står det, som kommer til deg som doggen ut av morgenrøden skjød. Så jeg liker ikke å snakke om hvor langt vi er på natta, altså. Det gjelder jo verden, da. Men vi nærmer oss daggry. Vi er morgenen. Ja. Og tror du ikke Jesus sitter og lengter etter sin brud? Allerede da Kristus hang på kors og led for oss, så står det at han led tålmodig lidelsen, for han så fram til lønnen. Og nå har han sett fram i 2000 år til lønnen, at bruden skal komme inn og innta plassen i bryllupssalen. Ja, og i og med at det blir beskrevet som en lønn til Jesus for hva han var villig til, og sånn, så er jo det en enorm forventning for han. Det er mye større enn det vi mennesker kan fatte. Det verket som skjedde på Golgata. At himmelen savner faktisk store grupper. Altså det gjelder jo bruden, det gjelder trengselsins martyrer, sammen med de 144.000. Altså himmelen savner oss. Ja. Det er en dimensjon i himmelen som mangler. Og det er en sang, og en tone, og en tekst som englene ikke kan synge og ikke kan spille på harpene sine, hvis de har harper. Så det er jo merkelig, men det er jo slik også at når en synder omvender seg, så skapes det glede blant englene i himmelen. Tenk når alle kommer hjem. For det at de som er i paradiset, de har ikke noe samkvem med englene. Altså Jesus kommer på besøk av og til og kaster glans over paradisets herlige park. Men når vi da kommer, så er himmelen komplett. Så himmelen er ikke komplett før du og jeg kommer frem. Nei. Men da er det. Og vi begynner å nærme oss. Og det kommer. Det er hurtigtogsfart. Ja, så ja, bare hans nåde nå, som kanskje gir oss litt ekstra tid, tror du det? Ja, det står at det er Guds kjærlighet, altså Gud er langmodig med oss, står det. Ja. Så årsaken til at det har tatt tid, det er at han vet at alle mennesker skal bli frelst. Han vil ikke at noen skal gå fortapt. Ja. Og det er grunnen til at han drøyer. Derfor drøyer han med sitt komme. Ja. Har ikke noe med treghet å gjøre da. Men så ville noen da si at, ja, men en god Gud, kan ikke han bare sørge for at alle mennesker blir frelst da, og så bare si at blir dere frelst? Ja. Nei, det har med den frie viljen som Gud har gitt oss. For Gud holder ikke slaver. Han har ikke
treller og slave, han bare har barn. Altså, det har med at vi tar våre avgjørelser da. At nå vil jeg bli frelst, nå vil jeg vende om, nå vil jeg ta imot Jesus. Nå vil jeg tilbake til Gud. Og da skjer det en gjenfødelse. Ja, for dette her handler vel om kjærlighet og relasjon, og ikke noe tvangsekteskap og trusler. Gud tvinger ingen inn i himmelen. Det er frivillig. Ja. Og til, det er ikke noe tvang i det hele tatt. Og mange som tror det at blir jeg frelst, så kommer jeg inn i en sånn tvangstrøye eller et eller annet. Ja, da blir du virkelig fri. Når Kristus får frigjort oss, da blir vi virkelig frie. Men hva tror du da har vært grunnen til at vi har virket så bundet og religiøse, og ikke egentlig salt og lys? Jeg tenker på det i stort at vi har jo en motstander da, djevelen. Han gjør jo alt for å holde oss fra dette. Og innbilde folk at dersom du blir en kristen, så blir det traurig, det blir skikkelig trasig, som vi sier i Trondheim. Og det er jo en løgn, han er jo løgneren da. Han er løgnens far, står det. Han er selv opphavet til løgn. Og i Kristus er opphavet til sannheten. Så få det sløret bort, altså, få fjernet det. Få se inn i Guds åsyn, og det bare smilerynker i det ansiktet, altså. Han gleder seg over oss, står det, og han ønsker at alle skal bli frelst. Og når alle som skal til himmelen har kommet inn, og hedningene, skarene har kommet inn, som det står, så kommer Jesus, det fulle tallet, til at hver plass er opptatt ved bordene. Ja, for ved bordene, nå snakker du om noe som skjer i himmelen da, etter ja, det at vi... Ja, det blir rykket opp da. Ja. Da skal vi endelig til himmelen. Ja. Det er ingen i himmelen enda. Nei. Vi er paradiset. Bordene er dekket, og jeg synes jeg ser det som kilometer lange border. Ja. Jeg vet ikke hva det heter, men sånne duker. Duker, men, ja. Ja da. Så det er klargjort. Jesus sa jo det, jeg går bort, sin, for å berede et sted. Jeg går ikke bort bare for å gå bort, jeg går bort for å berede et sted. Og når jeg kommer igjen, så skal jeg ta dere til meg, for at dere skal være der hvor jeg er. Og han sier også, i min fars hus er det mange rom. Og det ordet på engelsk er jo mansions. Og mansion, det er jo et sånn herskapsleilighet, faktisk. Slik at det venter deg en herskapsleilighet i himmelen. Du slipper å betale noe for det i dyre dommer. Du er betalt med Jesu blod på korset. For han er en brudgom som skal ekte sin brud, ikke sant? Ja, og det er et vakkert bilde. Ja. Utrolig vakkert bilde. Så vi som nå er kronprinsesser, som blir brud til kongen, vi blir jo dronning. Ja. Ja. Og så står jo lammets hustru og nevnt i Johannes oppenbaring. Ja. Hva synes menn når de skal identifisere seg med det å være brud da? Der må man løfte blikket litt. Komme litt på det åndelige nivået. Og skjønne litt av hemmeligheten i Bibelens bruk av ord. Ja. Men til og med i høysangen så står det jo om bruden og brudgommen. Ja. Ja, så det er et vakkert bilde fra mange, mange deler av Bibelen. Ja. Men Johannes oppenbaring er jo veldig opptatt av det. Kom, jeg skal vise deg lammets hustru. Jeg skal vise deg bruden, lammets hustru. Så blir du ført opp på berget og får se staden da. Mm. Det er selve slottet som kommer ned, står det, fra himmelen, fra Gud. Hjortistan står det som en brud. Så det er en vakker stad. Hjortistan som en brud som er prydet for sin brudgom. Det er det Gud holder på med i hjertene våre, og gjør oss klar til å bli prydet som brudgom, eller brud for sin brudgom. Ja, og det som jeg blir litt minnet på nå er at det er jo en del forkynnelse i dag som forteller at vi skal gjennom trengselstid, at ikke det er noe opprykkelse, at det er kun ett komme nå. Ja. Hva vil du si for å bevise på en måte at utifra Guds ord, at vi faktisk må en tur innom himmelen før vi kommer tilbake? Det er mange avsnitt i Bibelen som sier det, bare nevner det på den måten at når det står at han skal komme igjen og dømme, så er det levende og døde. Og det er den apostoliske trosbekjennelsen, og den er grei den. Men den er svak akkurat der, fordi at da hopper man over veldig mange begivenheter, det vi akkurat har pratet om nå, da, om opprykkelsen. Og det store at vi skal få lønn, det blir også
skjøvet til side, nemlig innenfor Kristi domstol, hvor vi skal ha troskapslønn for vår troskap. Ja, for det handler om de som er døde i Kristus, skal framfor hans domstol, ja, ikke men, dømme i fortapelsen, men så det har ikke noe med evig dom å gjøre. Men Paulus sier det slik at vi skal alle framfor Kristi domstol, for at vi skal få igjen. Det er jo flott, da. Vi skal få igjen for det som er gjort i legemet, så er det. Godt eller ondt. Og det onde der har ikke noe med synd å gjøre. Det onde der, det er det gode vi ikke gjorde. Det blir fratrekk i lønnen. For det står om at vi må bygge med de himmelske, verdifulle tingene, gull, sølv og edle steiner, og ikke med tre og på sitt papir, det som brenner. Hva tror du det kan være? Kan du gi oss et eksempel på det, Oddvar? Hva er det som brenner opp og blir borte? Det som brenner opp, det er det vi gjør i selviskhet, for egen vinning og for egen ære. Og bare gjør det for altså, det skal jo være for Jesus skyld, og så gjør vi det bare for vår egen æres skyld. Og det er dårlig materiale, altså. Og det har ingen verdi for himmelen, bare det som forherliger Guds navn, forherliger Jesu navnet, som har verdi for himmelen. For der har himmelen innsikt i hva som kommer til å vare gjennom evigheter og skjevheter. Ja. For det står om at dagen, altså denne Kristi domstols dag, skal åpenbares med ild, står det. Ja. Og hvis det da er bygd med tre og høy og strå, så er det naturlig å forstå at det brenner. Ja. Men er det sølv og gull og edle steiner, så brenner ikke det. For det skal jo vare, og lønnen skal vare. Og fremtid er jo evig fremtid. Ja. Og den lønnen som vi får da, er jo henhold til hvor rik Gud er. Så det blir utrolig lønn. Ja. For det er litt forskjell på kroner og kranser. Og det er bare to forskjellige ord som blir brukt da. Ja, okay. Når det gjelder krans, så har de jo med disse greske idrettslekene, hvor de fikk en krans, ikke rundt, men på hodet, av blomster. Ja. Ja. Men krone, synes jeg, det synes jeg er et kraftigere bilde, for det er snakk om gull. Ja. Og Jesus har også kroner på sitt hode. Mengde, ikke bare én. Han har mange kroner på hodet sitt. Og dersom vi får den lønnen som Gud vil vi skal ha, ved at vi er troskap og kjærlighet til Kristus, så er det en gullkrone. Ja. Så at de som har ført til mange til rettferdighet, skal skinne som stjerne, står det. Evig alltid. Ja. Så det, at ikke folk vil bli frelst. når man hører slike ting som Gud har bestemt for oss. Ja. Og man taper når man går fortapt. Ja. Ikke bare at man havner i ildmørja, i helvete. Men man taper jo ut den fantastiske evighetsframtiden som Gud har gitt oss løfte om. Som han kommer til å holde. Ja. Takk og lov. Så vi har utrolig mye å glede oss til, faktisk. Vi trenger ikke å frykte, vi trenger ikke å være redde, men det står jo noe om at vi kan løfte, når ting skjer og ting begynner å skremme oss litt, så kan vi bare løfte blikket, så kan vi glede oss. Løfte hodene, deres forløsning stunder til. Ja. Og den forløsningen, den har også, har jo med det som skjer når et barn blir født, da. Ja. Sant? Når jordmora står der, er noe som født. Og det merker vi at det er noe som er på gang, noe som har med forløsning å gjøre. Altså det gamle skal bli borte, så skal det forløses noe helt nytt. Så ikke, ja, ikke bare, det er ikke negativt sagt, men ikke bare det som jeg snakker om nå, men tenk når Gud skal skape en forløsende kraft, slik at det er en ny himmel og en ny jord som skal skapes. Ja. For den gamle jorda og det gamle planetsystemet skal brenne opp. Ja. Det står at Peter sier det. Men så skaper Gud ut av det en ny himmel og en ny jord. Slik som han skapte en fornyet jord etter Noas vannflom, så kom det fram igjen. Ja. For det er vel ikke bare mennesker heller egentlig som stønner etter forløsning. Det står vel at hele skapningen stønner. De går og venter på Guds barns forløsning. Ja, de stønner faktisk, lengter og stønner. Og du ser jo inn i øynene til Dagros, vet du, ser du den lengsel der, de store, våte øynene. Hele skapverket forventer, for det skjer i løpet, når det tusenårige fredsriket kommer, så skal også dyreverden forløses.
slik at lammet og ulven beiter sammen. Ja. Det er ikke så de som lurer på om det finnes dyr i himmelen, og om det kommer til å være der? Ja, det er ikke i himmelen da. Nei. Men dyrelivet blir utrolig rikt. Også gjelder fauna og flora og ja. Alt som er. Under det tusenårige riket. Så nå er vi da. Da har opprykkelsen skjedd. Da har vi feiret bryllup i himmelen. Da har vi vært med å knuse Antikrist og hans korte, forferdelige regime på jorda. Og så utifra det, så skapes det et nytt, skal vi si, en ny tidsalder. Fredsrike i ja. Tusen år. Ja. Og det er noe av det vi skal snakke om i neste program. Så skal vi litt innom det med Antikrist og hva som skjer i forhold til hans herredømme. Og vi skal også prøve å få snakke litt om tusenårsriket og det som skjer før det. Så du må bare følge med neste episode også i Tid-tiden, hvor del 2 kommer, hvor vi tar oss tid til å gå litt dypere ned i de tingene der. For nå har vi snakket om det med frelse, det med opprykkelse, det med bruden og det som foregår nå. Frem til da, og så skal vi begynne å se litt på det med Antikrist og det som ligger av litt trengsler og det vreden som kommer. Så du må bare følge med neste episode av Tid-tiden. Og Oddvar, det er jo utrolig viktig at denne forkynnelsen kommer fram både på bibelskoler og alle de som nå hva skal vi si, står på tampen til å gå ut og forkynne ordet og være lærere og, ja. Det er veldig viktig, for der har skjedd en svikt fra oss forkynnere. Da. Det burde vært sagt, jeg mener at det burde vært nevnt i hvert eneste møte, egentlig. Ja. Slik var det den første tida da. Når vi hadde besøk, husker jeg, av en forkynner som hadde en ukesmøte, så var det alltid en kveld spesielt. Satt til side for å få disse sannhetene fra. Ja. Så da var det veldig mange som hadde den åpenbaringen da, på disse tingene. Ja, det skapte en sånn vekkelsesånd nå. Ja. Og folk ufrelse skjønte at ja, vi må jo bli frelst. Det er så mye nye vi går glipp av dersom vi ikke blir frelst. Ja. Så ikke bare at fy, men kom for å oppleve Guds herlighet. For å oppleve en fremtid som ingen ende har. Så vi er jo veldig privilegierte nå da, som får lov å komme hjem i stua di og dele disse tingene og hemmelighetene med deg, hvis ikke du har hørt dem før, for å vekke deg opp og la deg forstå at Jesus drar på hjertet ditt. Du trenger å bli frelst. Du trenger å ta imot Jesus som Herre og frelser. Så er man redda for evigheten, ikke bare det, men det ligger en utrolig rik og spennende tid i all evighet, ikke bare her nede, men også etter at vi blir rykket opp og kommer i bryllup. Ja. I himmelen. Amen. Så vi vil bare herfra nå si tusen takk for oss, og velkommen til å følge med neste torsdag i episode nummer 2, hvor vi tar for oss disse andre tingene. Så tusen takk skal du ha, Oddvar, for at du var med oss nå. Trivelig å være her. Ja, og så ses vi igjen neste uke. Takk skal dere ha.